Hallo? Hvem er det for noen? Men hæ? Så julenissen har blitt syk i år. Ja, jeg kan jo trø inn for nissen. Jeg har jo sånn fagbrev og sånt. Alvin er i farta. Oi, ja, det er sånn dør med noen dreg ifra åpne, ja. Nei, men, det var jo Pace. Ja, den er jo fin og sånn. Men hvor er pepperkakehuset? Jeg glemte nesten å gjøre det jeg kom ut for å gjøre. Helt det her hadde sett for meg. Se der! Det gikk bra.